to stykker satt her. Fikk en høne. Flink ut, Jack. Så var det en til som forsvant over der hvor Jack står nå. Flink ut, det. Her ligger han. Her. Her, Jack. Gå rundt. Det skulle tror jeg blir kult å se på. Flink gutt, Jack. Ja, da ble det en fin avslutning på dagen. Vi prøver egentlig bare å komme oss til bilen, men her satt jeg Nårøyne og Nårane. Kjempemorsom situasjon. Et kjapt skudd rett før den kom seg bak noen trær og ut av siden omtrent. Disse funket helt elendig i går. Det hadde regnet, og jeg brukte Bergans Raipas bukse. Da hørte jeg bare sorsing fra den buksen. Men i dag bruker jeg en som var, hva er det man kaller det, sånn slags børstet mikroflis. Og da funker de veldig bra, faktisk. Med en gang det kommer litt vind, så er det jo helt ubrukelig. Men ellers så er jeg fornøyd med de til skogen. Fem stykker helt åpent. Det er merkelig, ass. Åh, jeg visste ikke hvor Jack var der. Seks stykker satt der. Den siste jeg hadde fått, men jeg så ikke helt. Flink ut, Jack! Med mindre det var den siste som dro ut der, som var den jeg skjøt. At den gikk i bakken og så kom seg rett på vingen igjen. Det er i så fall krise. Her! Der gikk jeg rett på den. Flink ut, Jack! Flink ut! Der lå det en 5-6-7 stykker der. Jeg vet ikke helt hva han driver med. Sjekk! Takk skal du ha! Ja, så flink gutt! Takk skal du ha. Takk. Jeg har fulgt... Jeg har egentlig gått relativt tett i dag. Så fulgte jeg et belte her nede med trær. Før jeg ombestemte meg og tenkte at...
fader, kanskje de rett og slett ligger helt åpent i dag. Flink ut, Jack. Flink ut. Der var det mye brunt, for å si det sånn. Stor, fin kylling. Denne helgen har fuglen sittet tett og lett. Det har vært veldig vanskelig å komme på skuddhold. Har jo ikke kommet inn på en eneste stand en gang. I hvert fall ikke noe jeg får skuddsjanse på. Godt å få fugl. Flink ut, Jack. Her, her, her. Den går, løper. Her. Der, ja. Flink ut, Jack. Ja, så flink. Ja, så flink. Skal du ta en liten seiersrunde? Kom her. Kom her. Kom her. Kom her. Takk. Takk, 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 takk. Nå er vi straks i bilen. Flott arbeid å sjekke på en enslig høne. Dagens fjerde fugl. De trykker litt bedre nå etter lunsj på ettermiddagen. Og det er bare det som skal til. Komme på skuddhold. Flink ut, sjekk. Litt sånn som starten i fjor, sjekk. Nesten ingen århanner å se, bare århønner. De går i sekken, de også. Bra, sjekk. Flink ut. Ja, så flink. Der lå det to rugdyr. Apport. Her. Apport. Kom inn.
Her, sjekk. Se her. Her, her, her. Her. Der. Der, ja. Åja. Er ikke du en ryggdapportør, du? Et bra treff. Nå har gått opp her. Så den tror jeg spiser når jeg kommer hjem. Fytti helvete, det er vondt. Da gikk jeg ned mellom to steiner. Under mosen. Det kunne godt være enn det gjorde.